Henningsson, men der var Alesami. Henningsson, blikket til Dajo. Og så... Ja, han prøver på skudd. Noen meter over. Ikke så mye. La spillet gå videre. Dajo. Skyter. Og den går rett I side for mål. Det en... Jonas! Nå hold folka på dødball! Mats tar to! Så får Nunes den innfeltet. Tove Colley. Å, det en kjemperunding her, Lauli. Oi, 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 oi. Der kunne det fort blitt... Og så det en bra ball fra Henningsson til Dajo. Nå da, Dajo, hva gjør du? Skyter, og brenner den til side. Josef. Skyter, og det rett utenfor. Der får... feltet. Der Gaie går over han. Tamakoli. Der Alesami som avslutter, og det rett I nettveggen. Alesami som får avsluttet. Offside! Der det offside. Den ganske klar. Jo, men det jo... Vi kan ikke kort hver gang det frispark. Nei! Kåle her I feltet. Det også Rognve. I feltet der da. Åh! Så får ikke Tavakoli avsluttet der. I feltet, den Tavakoli på. Der Rognve. Til Hiksen. Kan de kjøre. Og til Tavakoli. Så kommer Bergersen på høyre. Han skyter Tavakoli, og så treffer den ene der på spillet og går I mål! Oi, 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 oi! Det scoring til Scheid! Henningsson. Får du skuttet? Og så det nesten at det blir lignende situasjon som sist. Henning som skyter, treffer. Og der da, å det kjemperedding av Lysgård! Oi, oi, oi! Der da! Legger inn, og der Dajo. Får lagt det, og skutt, men det går over. Ja, det et... Gult kort der på Jablinski. Og vil ha frispark. Det vil også Nordli ha. Håper du ikke har glemt det, altså. Ja, da, hent en ny ball, da! Hent en ny ball! Ja, hvor en andre? Er det min oppgave, eller? Er du helt snømann? Du holder den akkurat like mye for å få deg en sånn. Derfor jeg ikke. Kim Wilson. Der Dajo! Der Henningsson og Utverro! Oi, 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 oi! Det en kjempesjanse til... Bergersen. Og skyter det der Tavakoli! Liggen! Og der det han ny redning fra Lysgård. Det en kjemperedning. Lempe inn I feltet.